Hei igjen. Avros Fotojørgen her. Fotobelysning er gjerne ikke det feltet hvor du forventer de store innovasjonene. Men britiske Rotolight vet å skille seg ut i mengden. De lager nemlig LED-paneler som fungerer både som konstantlys og som blitz. Det er hovedsak to lamper fra Rotolight vi skal fokusere på i denne videoen. Og det er Neo 2 og iOS. Det er først og fremst effekten som skiller disse lampene fra hverandre. Begge lampene har overraskende god lysstyrke for størrelsen, men iOS er nesten tre ganger sterkere. De fleste andre egenskapene har de til felles. Begge lampene er lette og kompakte og kan brukes enten på kamera eller på stativ. De brukes enten med batteri eller med inkludert strømadapter. Neo 2 bruker AA-batterier, mens iOS bruker VLOC-batterier. Begge lampene har blitzfunksjon med mulighet for high-speed sync. Det blitzlyset de skaper er mye kraftigere enn det konstante lyset. Samtidig er det veldig energieffektivt, så du kan få tusenvis av blitzutløsninger på ett batterisett. Lampene krever ingen pause mellom utløsningene. De kan dermed matche hvilken som helst skuddtakt fra et kamera. For å synkronisere blitzen med kamera brukes enten en synkkabel eller en HSS-transmitter. Eneste måten å oppnå high speed synk på er ved å bruke en original Elinchrom eller Rotolight-transmitter. Begge lampene har innebygget Skyport-receiver som denne kommuniserer med. Både for det konstante lyset og for blitzen kan du justere fargetemperaturen. Begge lampene kommer også med et sett med gel-filtre som brukes til diffusjon eller til fargeeffekter. Den kanskje tøffeste funksjonen disse lampene har er mer spesifikt til videobruk. Du har nemlig tilgang til innebygde lyseffekter som simulerer forskjellige situasjoner. Noen eksempler er flammer, lynnedslag eller flakkende TV-lys. Det finnes også en slags lysmålerfunksjon som foreslår et blendetall mot et valgt subjekt. Lyset fra disse lampene er dessuten helt fritt for flimring. Det gjør at du vil få helt jevn belysning, også ved slow motion opptak. Det mest generelle tilbehøret for disse lampene vil være batteri og lader for å kunne bruke de helt fritt. Skal du bruke blitzfunksjonen, anbefaler vi helt klart at du bruker en trådløs transmitter. Den fungerer helt sømløst, og eneste måten å få high speed synk på. For montering av lampene finnes mange muligheter. Stativer, magic arms og klemmer er noen av alternativene. Trenger du å manipulere lyset, har Rotolight også softboxer, bikuber og låvedører til disse lampene. Disse lampene er nok laget aller mest med tanke på de som skyter både stillbilder og video. Men også de som er dedikert til ett fagfelt, vil kunne dra nytte av en del unike funksjoner. For fotografen som trenger en blitz som kan følge alle kameraets lukkehastigheter og skuddtakter, vil Neo 2 være et ypperlig alternativ. For videografen som trenger noe kompakt med mulighet for justering og effekter, vil begge disse være gode alternativer.